President, dette er en stor og viktig sak som både foregående taler og saksordfører grundig har kommentert. Det er altså det forhold at vi har verdens største skraphaug liggende rett ved siden av Norgesgrensa oppe i nord. Og det er jo ikke noe hvilket som helst skraphaug vi snakker om. Dette er altså verdens største konsentrasjon av radioaktivt problemavfall og kjernefysisk materiale som delvis befinner seg ikke i såkalte forsvarlige omgivelser, og på mange måter fortsatt uforsvarlig lagret. Dette handler om, president, at også fra norsk side, men i aller største grad også gjennom internasjonalt samarbeid med Russland, må søke å hindre nye ulykker med følge av radioaktiv forurensning fra kjernekraftverk. Og det handler, president, like mye om å unngå at dette avfallet havner i gærne hender, fordi at dette er et etterspurt materiale. Dette er et avfall som også er etterspurt blant terroristorganisasjoner. Det kjenner vi rikelig godt til. Det handler også om å ha en langsiktighet i det arbeidet man akter å være med på. Og det er ingen tvil om at i Kreminka og Andrejevbukta så må man se utviklingen på russisk side i et 20-30 års perspektiv, hvor målsettingen er å sikre og fjerne store mengder brukt kjernebrensel. Og det er dette arbeidet som det fremgår i saken og i komitéinnstillingen at Norge vil prioritere. Så, president, etter min oppfatning så er det ikke noe tvil om at dette er Norges største og viktigste miljøsak. Ikke hver dag tyder det på at det er sånn vi prioriterer. Heller ikke økonomisk, selv om det er brukt mye store norske økonomiske ressurser. For et bittelite uhell i og rundt disse lagrene er nok til eksempelvis å true befolkningen i både de nære og fjerne omgivelser. Et bittelite uhell vil være nok til å sette hele norsk fiskerinæring hva angår villfisk ut av markedet. Og derfor er det nødvendig å prioritere dette arbeidet videre. Og jeg er enig i at begrepet korrupsjon og så videre har vært en del av debatten. Men jeg tror også, president, det er viktig at vi også slår fast at det arbeidet som har vært gjennomført, også har en suksessfull historie med seg på veien videre. Det har vært betydelig fremgang. Og det er ingen tvil om at antall irregulære hendelser, særlig ved kjernekraftverkene på Kola, går betydelig ned. Og det er ingen tvil om at den internasjonale oppmerksomhet og deltagelse, blant annet gjennom EIMEC-avtalen, arktisk militært samarbeid, har bidratt til å fått både faglig og økonomisk bistand rundt, og internasjonal bistand rundt håndteringen av denne gigantiske utfordringen. Vi vet også at G8-landene har satt perspektivet rundt globalt partnerskap mot spredning av masseødeleggelsesvåpen og materiale på dagsordenen, og også med særlig henvisning til situasjonen i Nordvest-Russland. Og det er ingen tvil om at ikke bare Norge, men USA, Storbritannia, Kanada, Tyskland, Italia, Japan og andre også har bidratt i dette bildet. Og det er også, president, etter min oppfatning viktig å understreke at resultatene på mange områder har vært veldig gode. Men det er en lang vei å gå fortsatt, for at man kan si at man kan trekke pusten og kaste treningstøyet. Og det er også viktig at man hver dag i den folk-til-folk-dialog man har oppe i nord, og også med den myndighetskontakt som regjering utøver daglig, og jeg tviler ikke på at man ikke gjør det, hver gang setter disse spørsmålene på dagsordenen. For det er sånn, president, at man har utfordringer foran seg, og jeg tror kanskje mer enn noen andre så er Russland selv klar over, og befolkningen som bor i disse områdene klar over hva slags trussel dette bidrar. Og det har også sørget for at faktisk er Russland nå den største bidragsyteren til å finansiere de løpende prosjektene.